Hei og velkommen til en ny video i dag som er med Brawl Stars med Magnus slash Unico, som du finner på YouTube. Og vi skal spille Duo Showdown, som i gode gamle dager. Jeg skal bruke Poco, han skal bruke Bow, let's go. Og du har ikke nett, nei, ok, og da blir det vanskelig. Da må jeg beskytte deg da. Prøver å få den boksen her, fordi vi må jo ha power-ups, ikke sant? Ok, her er den. Er det botten din som spiller nå? Er det botten din? Nei. Åh! Oh, den tar drit mye damage da, hva søren er problemet? By the way, vi var veldig gode i stad. Veldig. Vi var veldig gode. Vi fikk sånn, jeg vet ikke hva man kaller det vi fikk. Vi fikk sånn 100 spekt. Ja, definitivt 100. Noen spekt etter oss. Noen spekt etter oss, ja. Det er deilig. Hvis du hører at Magnus har litt sånn rar stemme, så er det fordi han er syk for korona. Nei, ok. Nei. Bare, jeg beklager så meget. Jeg skal ta den crown her. Skal ta den! Jeg bare synes crown er så rask. Jeg skjønner ikke hvorfor han er så rask. Det er så jævlig teit. Vi beaster! Kom igjen, vi tar han der. Det var tre crowns å fighte. Den crown der er ikke raskere enn oss. Kom igjen! No, teammateen! Oh! Kom igjen! Ohlalalalala! Ohlalalala! Oh! Vi fighter mot Leon. Ok, jeg gjør sånn her. Jeg har gadgets, vet du, fordi jeg er pro. Og så healer jeg deg litt. Fordi jeg er star power, jeg er pro. Du er pro, ja. Ja. Oh, jeg hittet han. Yay. Hvordan er det 4 teams left nå? Det skjønner jeg ikke. Nei, også jeg tror ikke alltid feil på super og angrep. Super angrep. Håper noen går opp i buskene der. Vi har 9 nå da, hvem kan ta oss, lurer jeg på. Vi hadde 4 i sted, så tok vi noe som hadde 10. Ja, vi tok noe som hadde 10. Og vi hadde 4, det er ganske sjukt. Men vi beaster da. Det var klokk, halve. Jeg bare gjør sånn her, fordi... Du bare drar, liksom. Alle da! Vi er så gode! Vi er beast! Shit. Ja, jeg tok exit, jeg. Jeg er alltid så vant med å ta exit. At jeg bare tar exit. Men vi skal ikke ha exit, da. Vi må spille. Vi tar de her. Ja, jeg tar dem samtidig som jeg holder dem litt unna. Tar skjellen også. Det kan jeg ikke si på YouTube. Blur that out, jeg sier det bare. Fy fader, de er så shit. Nå dreper jeg. Du er long range, ta den. Og så er det en kaktus i veien da. Det er Spike sin datter. Hvorfor datter? Det er broren hans. Det er søskenbarnet hans. Gadget! Hvorfor oss? Kanskje fordi at vi er her? Men han tok... Ja, men vi blæste han, ja. Ja, vi blæste han. Ja, jeg skjønner ikke hvorfor han... Hvorfor han gjorde det. Kom igjen da. Vi bare omringer. Kom igjen da. Få han der ut derfra. Det er Crown. Nei, han er immun. Dritt immun. Kom igjen da. Jeg bare tar Crown, ja. Han går til å hoppe unna, for han er feig. Bare se her. Bare vent litt. Jeg går rett i minnet mi. Det er ikke smart. Han hoppet på meg. Åh, kødder du med meg? Kødder du med meg? Bare drap den. Og der er White Crow da. Åh, shit da. Dritt... Ja, man kan jo nesten... Man kan jo nesten begynne å lyre litt. Lyre. Man kan lyre. Er det en bokser eller? Det er en boks her. Og jeg er Poco, så det kan ta litt tid. Du kan ta deg en liten kaffe og sånne ting mens du venter. Der. Har du noen forslag til meg? Forslag til kaffe? Nå kommer det noe helt drit her.
Jeg kommer! Hyl, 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 hyl. Jeg er så god på hyl. Jeg vil ikke ha parfyme, æsj. Lukter ikke godt engang. Nei, hun lukter dritt. Savage. Jeg bare bruker en gadget. Jeg vet. Vi bare omring. Det er egentlig veldig dumt, for jeg kommer til å... Oi, der er det Chrome 11. 12, 13 faktisk nå. Det var veldig gøy. Jeg fikser på. Åh, den crowen er en fader. Rullan steike. Jeg bare gjorde sånn der, sånn at jeg får litt healing. Åh! Jeg får se, det er en gadgets da, som vi kan bruke. Hitta Colton. Han går til å hoppe på oss, det tar mye damage. Okay. Jeg håper han gjør det. Det håper ikke jeg. Tuller ikke. Nå håper jeg ikke det. Oh! Nei, jeg skal ikke dø! Fader, ok, jeg kommer til å dø. Ja, det er ingen... Oi, Colton og Crow. Vi kunne ta den der. De gikk rett i minnet. Ja, de gikk rett i minnet. Men vi fikk pokaler, det er det som er viktig. Og jeg har snart Poco i rank 22! Oh my god, nesten 600 pokaler. Forresten, jeg satt på rank 20. Du er snart i rank 20. Er det den første brawleren du har i rank 20? Nei. Har du hvilke andre? Jeg har to brawler i rank 20. Det er Spike og Bull. Nice. Nice! Ok. Har du noen brawlere i rank 20? I hvert fall, si meg hvilke. Det har vært veldig hyggelig. Oh, jeg redder meg der! Not. Drep den. Jeg holdt på å redde livet ditt. Den blikkboksen. Hvorfor kommer folk etter meg hele tiden? Åh! Jeg bare ragea litt der. Folk kommer etter oss hele tiden. Åh! Jeg skal ikke rage så hardt da. Jeg exit. Ratata. Ratata. Åh! Okay. Magnus, jeg kommer ut til... Det er en legendary sirkel. Legendary sirkel. Vi har bare legendary her. Det er en Jack. Jackie, er det det hun heter? Hun heter noe sånn Jesse. Nei, det er en annen da. Det er Jackie, ikke sant? Det er Jax. Det er Jackson. Det er Jackson. Hva tror dere? Er Max en gutt eller en jente? Skriv det nede i kommentarfeltet. By the way, kan dere se ferdig hele videoen? For jeg trenger view time. Jeg lover dere at på slutten så skal det være noe skikkelig heftig, ok? Eller nei, vet du hva? En gang i videoen skal være noe sykt heftig, men dere får ikke vite når, så dere må se hele videoen. Det er sånn YouTuber gjør. Yes. Og jeg er jo verdens beste YouTuber, så det passer bra. Jeg har healing klar i tilfelle. Men vi kommer jo ikke til å trenge den, for vi er så oppi. Savage. Yes. Savage. Åh! Han trodde han. Jeg kan ikke si det der. Stå i det. Jeg setter ut miner der, og så kan noen gå andre veien. Kom igjen da. Kom igjen da. Kom igjen. Ja, kom hit. Gikk ikke minene, fy fader. Gå i minen da. Bare gå inn i minene, kom igjen. Han er super, han kommer til å prøve seg hardt. Fuck. Nei! Åh, jeg holdt på tann. Du dreper noen, Daniel. Du også dreper djinn. Ok, det går fint. Det er bra. Kom da! Vent på meg. Føkk han, jævlen. Kom! Ta han fort. For han klarer å hitte deg. Jeg hadde knakket ham. Dette blir veldig bra da, Magnus. Hva da? Jeg vet ikke.
Ok, la oss ta denne buksen her. Kanskje ta deg kaffe. Ta deg kaffe. Du kan ta deg kaffe mens. Han er fortsatt inni der. Han står i det, han står i det. Kom igjen. Dritt på. Fy fader. Jeg skal hylle deg, jeg skal hylle deg. Du er bra. Det er alt for god for å spille. Nå kommer det ut to folk da. Kom da. Kom da, kom da, kom da. Hvis du tør. Hvis du tør. Hvis du kan. Jeg kan ikke si det. Jeg har barnevennlig kanal, liksom. Jeg kan ikke spille folk der. Jeg daver. Shit. Der var det mye som skjedde på en gang, ass. Å nei, jeg føler at det er noen buskene der. Så jeg prøver å holde litt avstand. Det er 4 timers løft. Så det kan gå til henne. Ja, så vi skal ikke det. Jeg går bare inn her, jeg. Hvorfor går alle etter meg? Alle prøver på oss, da. Prøver litt på dere andre, og... Yes! Yes, trodde jeg! Yes! Jeg får ikke pokalen. Ja, du hadde dødd uansett, der, så jeg bare håper på at vi kommer på tredje. Du tar den, eller? High five. Nå tar jeg den bort på her. Jeg bruker så lang tid, du kan bare ta den kaffe, og... Men den skjellen der har korona, ass. Jeg hyller deg. Jeg skjønner det, ass. Ok, jeg fikk... Den hadde korona! Har korona kommet til Brawl Stars-verden? Spørsmålstegn. Nei, du fikk ikke den boosten, du. Jeg hyller deg fullt ut nesten. Jeg, vet du, din lille mann. Kom igjen. Oi, da kom han. Jeg har ikke en gadget, spør du sånn. Jeg setter ut miner. Jeg rakk ikke så langt at jeg kunne drepe han ordentlig. Nå ble vi tatt i døren der. Vi som skulle komme oss vekk fra der. Ja. Ok, nei, det går fint. Vi tar kolten opp i døren. Kom igjen! Den kolten der har ikke sjans, ass. Der, ja. Og så må vi heale. Jeg har ikke noe healing greier, altså, hvis du tror det. Shit! Har du skyldrykker, da blir du ferdig. Hvor er hun? Ok, der. Hun går til å få et sånt teammate snart, ass. Der, ja. En sånn, der, ja. Skulpe! Oh my god! Jeg redder livet ditt. Jeg redder alt. Ja, men du tar dem nå, da. Magnus? Jeg redder akkurat det før. Magnus? Magnus redder verden. Magnus redder verden mot koronavirus. Du redder verden mot koronavirus. Og jeg er snart i 600. Shit. Hvis vi vinner den her, så har jeg den i rank 22. Du er flink med Bolk, det mener jeg med. Takk, ass. Du er veldig flink med Bolk. Og du er veldig flink til å... Kom igjen, vi tar alle de folka her. Du tar flanken. Vi tar den på. Nei, det kan du ikke si. Han er så rask. Syn, star power. Nei, han har ikke star power. Oi, shit, det var bra dodge. Jeg liker det. Det var skikkelig bra dodge. Nå er jeg veldig redd. Vi stikker her. Vi stikker mot disse herne der. Hånden og framtiden. Nei, men jeg tar byen. Jeg tok byen. Han der vi faktisk. Jeg tar frem, så. Nå stikker vi. Jeg bare hitter en kjellig mens den løper. Nei. Hvorfor heter den kjellig? Nei. Hvis den prøver seg. Ja, shit, den er dum da. Den går rett i mina di. Nei, men den har... Teammate. Jeg er så god til å bare si litt. Teammate. Og så kommer teammate. Jeg bare healer deg litt, jeg. Because why not? Så gjør jeg sånn her bare for why not. Sånn at vi kan få litt ekstra health til vi skal ut i den store kampen. Ok, den franken har 9. Jeg setter ut der. Så, det er blæst da. Jeg er inne i busken der, og så... shit! Ja, jeg måtte bare heale litt, jeg. Der, ja. Oi. Se på... Oi, han der...
Ha det! Hvordan går det? Han der... oi! Ja, det var hyggelig. Men det fight, herregud. De var to close range. Jeg mangler... Jeg mangler en pokal. Så er du 600? Ja. Er han sånn? Oh! Skal jeg bli verdens beste crow? Nei, f***. Verdens beste Poco? Skal jeg bli verdens beste Poco? Ja, jeg har prøvd det. Ok. Men få Norges. Ok, jeg kan bli Norges først, og så verdens beste. Hva synes du om det? Jen i Jen? Jeg synes bare det er veldig klart at det, hvis du blir verdens beste, så blir du Norges beste først. Ja. Ja, derfor jeg skal bli Norges beste først. Ok, vi tar Kjellin og rumpen. Kom igjen. Nei! Å, nå så jeg helt stille. Jeg sto helt stille. Å, grrrr-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta! Ok, en runde til da. Å, level 98. Nå tror jeg jeg har Broadbox. Nei, ok. Jeg er 9400. 9400? Ja, 8400, så det betyr at jeg er litt... Verre enn deg. Den her tar vi fort, ok. Vi lar ikke de der folka. Jeg bare pusher dem vekk, jeg. Jeg bare dreper dem, jeg. Ok, drep dem. Drep dem da, hvis du kaller. Hvis du kaller. Trenger du... Healing! Du redder ditt livet, du redder livet mitt igjen, du. Ja, jeg er ganske snitt. Daniel redder Magnus enda en gang. Jeg liker ikke den Leonen der, den kommer til å komme... Vi må holde oss samlet. Yes! Nei! Ok, vi må komme på enten andreplass eller førsteplass. Ja, det skal vi gjøre for dere. Det skulle komme noe sykt inne i videoen, men jeg vet ikke helt om det kommer, ass. Kanskje det kommer snart? Oi, de bare lot oss for alt. Takker. Å nei! Jeg bare ble litt sliten. Å nei, det lagger, det lagger, det lagger. Hva skal vi gjøre? Jeg tror alle på serveren lagger. Jeg tror alle på serveren lagger, ja. Kanskje jeg er en veldig laggete server? Oi, det er en boks, eller? Er det ingen som har tatt den? Hva er det pennen du vil? Hva, søren? Ja, ja. Oi, shit, du døde! Jeg vet ikke hvordan, hadde jeg ikke full health? Da kan jeg ikke noe om. Jeg trodde jeg hadde full health, ja. Nå, jeg vil ikke dø! Men du kommer jo snart tilbake som en bedre person. Må jeg heale deg nå? Ja, det var bra. Jeg må heale meg selv også. Vi bruker gadget. Det er egentlig med gadget. Gadget er den beste med hele spillet. Jeg synes det er så gøy å bruke gadget. Åh, jeg dodget. Det er tre teams left. Heal, heal! Bra. Det er den oppå der. Jeg bare tar den crown. Jeg drepte den. Jeg tok crown. Jeg tok... Åh, det var epic. Vi skulle vinne. Vi avslutter det her. Ja, og jeg fikk rank 22. Ok, beastie. By the way, hvis du har lyst til å se mer kult Brawl Stars innhold på norsk, så må du abonnere. Da må du abonnere. Ok? Så abonner. Ha det bra.